Så 294, Herre av hjärsta du kære mest. Nummer 336, verdur at æra og verdur at lov, og verdur at prysa han. Verdur at æra og verdur at lova, og verdur at prysa han. Verdur at æra og verdur at lova, og verdur at prysa Jack langs stora blå, fruja anda mun. Verdur at æra og verdur at lova, og verdur at prysa han. Verdur at æra og verdur at lova, og verdur at prysa han. Verdur at æra og verdur at lova, verdur at prysa han. Han hever frelst vi kjøtt og langs og styra blå, fruja anda mun. Verdur at æra og verdur at lova, og verdur at prysa han. Medan Salomon går upp, så skal jeg kunne tykke som via netten, at vi tar vidjan i dag av Salomon Magura, som viskar i Schweiz, i Genève, sammen med kone Jeanette og bøttene.
Vi tror at han gleder at hava Salmon i midten av i dag, og han kommer å luta sammen vi også. Good morning. It's good to be here with you again this morning. Det var morgon til godt å være sammen vidt og natt morgon. And we were here with my wife and joined you with a prayer meeting on Wednesday night, Vi var her, konan og jeg, sammen vidt og vikekvalget, which is always an honor and a privilege and a pleasure. og til alltid en glede og en framkjøretter at kunne være sammen vidt. And may you turn to your Bibles to Mark chapter 8, Så vi ble opp av Markusar evangeliet kapittel 8, because we're going to continue from where we left. tog vi halda fram her som vi enda av vikekvalget. On Wednesday, I began by sharing the story that we find in the book of Mark. Vikekvalget så byrja jeg, eller så leie fyrir vi at sia til som for fram i Markus evangeliet. And this story is the story of the healing of the blind man. Og her frasøknen om hvordan hin blinde vil grøtter. And soon after the story of how Jesus heals the blind man, we see another story where Jesus has a conversation with his disciples. Og bænt at han har hessa grønnsna, så sutja vi frasøknen om at Jesus samtalar vi lærersvennerne. And Jesus asked the disciples, who do people say I am? Og Jesus spyr lærersvennerne, hvem sier folk med vera? And out of all the disciples, Peter responded. Og mittelen lærersvennerne det Peter som sverar. And Peter responded by telling Jesus what people think of Jesus. Og Peter sverar vi at sia vi Jesus til som folk halda han vera. Some say you are John the Baptist, Som sier at du er Johannes Døybaren, a prophet. profeter. And some say you are Elijah, a prophet. Som sier at du er Elias, profeteren. But others say you're just another prophet. Og andre sier at du er bare en annen profet. And Jesus asked the question then, what do you Og så spyr say? Jesus tar henda spurningen, men hvem sier tid med vera? And Peter responds in that very beautiful, beautiful way. Og Peter sverar atter så ser det vekkort You are the Christ. at du erst Kristus. You are the Christ. Du erst Kristus. And we said last week, on Wednesday, Og mykje kveld så hadde vi dette framme, that it's easy to try to stomach to talk about a prophet. at det lagt nok at ta som en profet, Because prophets come and tell us what we want to hear or tell us about things that affect what we are asking. tog at profeten kommer og sier okkur til som vi spyr om, And that we as Christians can easily become people who are telling people what they want to hear because they have questions. og vi som tryggvande kunne hava lagt vi at sia falsk til som de gjerne vilja høyra, And we live in a world and a culture where there are so many questions. og vi lever i en heim hver det sånne spurningar. Why is there suffering in the world? Hvor at løyingen her i verden? Can I really believe the Bible to be true? Kan jeg trykva at Bibelen sannløyge? Was Jesus really a great teacher? Var Jesus en stor lærare? How do I deal with my doubts? Hvordan skal jeg bære meg at vi iva spurningen? And those are legitimate questions for Christians to grapple with and to try to answer. Og dette spurningar som vi som tryggvande øya kunne handfæra og vidgjera. But what I said on Wednesday, which I find in this passage in Mark, Men det som jeg sier mykje kveld, og som vi finner her i bråten og i Marskuse, we need to get to the answering the question about who Jesus is. vi må komme til henda spurningen og svære hvor Jesus. Because we can come up with many answers about many questions Så vi kunne komme ved svære til nekvar imiska spurningar, and miss the fundamental question about who Jesus is. og medan hese spurningen som så grunnleggjande om hvor Jesus To be honest, our culture right now is not really asking many questions about suffering and science anymore. Til så løs at der det kanskje ikke nek som spyrir om dette i samband vi vysind og løyingar longer. No, there are still there those questions, but they're not the main questions. Det ikke høvespurninger, det spurningar, men det ikke høvespurninger. What I'm finding more and more in our city in Geneva as I deal with young people Det som jeg finner mer og mer her som vi arbeider og virker i Genève fra ungfalske, the greatest questions people are asking right now is about identity. Den største spurningen som kommer fra hese unge folkene spurningen om samløyga eller identitet. Who am I? Hvor jeg? Who defines me?
Hvor det som definerer Where is hva my place in the world? Hva mitt plass i heimen? How do I become my authentic self? Hvordan er min verilige sjølver? And that question is actually the real question at the heart of the passage that we are looking at. Og here. det er grunnleggende transportning som kommer fram i hesson brotten. Because that's the question Jesus is asking, is like, who do people say I am? Det er spurning som Jesus spyr, hvem sier menneske medvera? Because it's so easy to find our identity and our sense of worth in other things other than the real call. Det er så latt at vi finner akkurat samleika og i øron vidskiften enn tog som vi verilige And as a church and as Christians, we need to really know who really Jesus is. Og som samkomma og som tryggvande må vi verilige vita hvor Jesus er. And when it comes to evangelism, we need to always get to Jesus. Og til det kommer til evangelisering må vi alltid komme alltid til Jesus. Because we can always talk about everything else Så ja, vi kan alltid tåse om alt mulig annet. and come up with some small answers. Og komme vi små svære. But unless we come to the real question about the identity of Christ, Men utan så at vi kommer til hentan spurningen om hvor Jesus verilig er, we haven't really done evangelism well. så har vi ikke gjort evangelisering no vel. So let's turn to this passage, Mark chapter 8. Så lad dere vende dere til brot i Markus kapitel 8. And would you read it for us from verse 27 to 30, I think 38. Ja, så vi leser fra vers 22. Jesus og lærersvenn hans fører nu ut til bygdene vi Caesarea Philippi. Av Venus spurte han lærersvenn sønner, hvem sier folk med vera? Tar sværa av Johannes døybara, andre sier Elias, oppfatter andre en av profetene. Han spurte tar, men tid, hvem sier tid med vera? Peter sværa i honom, tu er Kristus. Ta alle han tar med strenglige, ikke sier nøkken om seg. Hette om seg. Så får han at lære tar at menneskesånne skulle lya negv og være vrekar av en eldste og høvespresten og en skriftlærde og være drypen og rys opp at trodde det er etter. Hetta sier han bant fram. Ta tog Peter han bortifra og for at have et honom. Men han vende seg vi og hukte opp av lærersvennarsøyner hei at Peter sier vik atter med Satan, to huksa ikke om det som Gud hører til, men om det som mennesken hører til. Og han kattla i falske tilsyn, og eisen lærersvennarsøyner, og sier vidt deg, tann vi vil komme attena mer, med avnakta seg sjølvan, og tega opp kross-syn og fylgja mer. Tann som vil bjarga løyvene skal missa til, men tann som misser løys ut for meg, for munna skuld, og for evangelium skuld skal frelsa til. Hva bedre ta menneskene av vinn atlanheimen, og bøda vi svalsøyn. Hva man mennesker kunne djeva som vi la for svalsøyna, tann vi skammast vi med, og ormun i hese vann, utrykvo og sinti og at. Han skal menneskesåneren skammast vi, da han kommer ut ordsøyn, færre syns vi hinn høyla vi øyntla. So Mark, who wrote this book, Så Markus som skriver dette evangeliet, very quickly, I just want to tell you a bit more about Mark. halt stort om Markus. We know that he wasn't the immediate disciples among the disciples of Jesus. Vi vet at han var ikke en av lærersvannene som var sammen med Jesus. But we think he might be the guy, remember when Jesus was suffering on the cross and the soldier said, you take the cross and help him. Vi minnes ta og Jesus for ut av loja, og han bär krossen, og en hermer sier vi en mann om at taga krossen og bære han. But we don't really know. But we know that Peter, Vi vet ikke, men vi vet at Peter, who is the disciple, som lærersvanneren, is the one who was telling Mark to write the things that Mark was writing. vært han som gav Markus i årene til å skrive i evangeliet. Because every time you read the bits of Peter, Paul's writings, Peter's writings, sorry, Så tror jeg at vi så satt ned lesa det som Peter skriver, and he says, Mark, my dear son. bruker han heter Markus elskar i sonen min. And it's very obvious that whatever he's saying to Mark, he wants him to write in a very specific way. Så det sunt at det som han ønsker skal være skriva
sier han Markus av en sera greian hatt. So when you're looking at the Gospels, Så tar vi tykker etter evangelien nå, for example, when you look at Matthew, til dømes tar vi tykker etter Matteus og Matthew evangeliet. concentrates on the teachings of Jesus. Så savnar Matteus om lærer Jesus her. And actually, if you look at the way Matthew is structured as a book, Så for tar vi example, tykker etter hvordan Matteus skipa som en bok. it's almost mirrored in the same way as the first 5 books of the Bible, the Pentateuch, the first 5 books. Så avspeklar Matteus ein hatt her 5 første bøknar, Mosebøknar. And Matthew is trying to relay to people about the teachings of Jesus. Så at Matteus han regner at seta fram lære Jesus her, But not so for Mark. men således det ikke Markus. Mark is looking a lot at the actions of Jesus. Markus hikker etter hvordan Jesus virkar. So when you look at the book of Mark, you're almost like you're looking at an action movie. Så tar vi tykker at Markus så det som hikker etter en film som hever nekk gongtur i. Because it's event after event after event after Så event. det hending, atna hending. And the word that Mark uses very often is immediately, immediately, immediately. Og hvis du sutja at i Markus er orden ofta beina veien brukt. It's an action-packed book about the events of what Jesus was doing. Så her fornekk fram det som Jesus gjørte. It's a book about look at Jesus, look at what he's doing. Og til en bok som snur seg at hitje av Jesus og hitje etter hva det som han gjør. Remember when John the Baptist was in prison and John was going through the moment of doubt. Og vi minnes da, og Johannes Døyberens hadde fangsle, og han hei iva spurningene. And John is suffering and then he's wondering, Og Johannes, han lujer, og han er spurningar. is Jesus really who he said he was? Jesus verilig at han som han sier seg være? So he sends his disciples to go and check. Så han sender lærersvennerne for å kanna etter, And Jesus' response is, look at what is happening. og sverre som Jesus gjev til ham hikk etter tog som henter, Look at the ministry of what has happened. hikk etter tog tjenestene som gjør, Go and report what you are seeing. og fer atter og si det som gjør. Mark is a book about the actions of Jesus. Så Markus snur seg om virksomhet Jesus her. And the book of Mark is actually written in 2 parts. Og Markus skrivet i 2 parter. So the first part happens really down by the Sea of Galilee, Så fyrre parten vi Galilea vatt, where Jesus' ministry is very effective. her som Jesus virkar aktiver og effektivt. And then this passage happens. Og så kommer hetta som vi lesa. And then we come to the second part of the book. Og så kommer of 17. parter Mark. i Markus. The first book of Mark is all about the effective ministry of Jesus. Fyrre parten snur seg om hvordan Jesus virkar. But the second part of the book of Mark is about the passion of Jesus. 17. parten om løying Jesus. The first part of the book of Mark is Mark just saying, look what Jesus is doing. Look at Jesus doing this and that and that. Så fyrre parten om at hikka etter hvordan Jesus gjør og hva han gjør. It's almost like in a good movie. The second part, it's slowing down. Så man går filmer hver utan 17. parten så fer sin til There's spekulare. good music in the background with a nice violin Her tonlager i bakgrunden vi en violin. as we begin to hear the passions of Christ. Medan vi begynner at følge løying Jesus her. Because when you look at this passage, what happens, Så det er ikke det som bråten og det som henter it's a healing. en grøying And then the questions. og så spurninger. And then Jesus says, I am going to die. Og så sier Jesus, It's ferdig av dødja. almost as if this is miraculous. Det er som at dette underverket, But let's ask, what is going on? men la dere spyrja hva det som fyrer fram. And then Jesus says, Og så sier Jesus, suffering and death is coming. løying og deg koma. So here's my point today, which I want us to get to. Så hette det som jeg ikke at vi skulle få på sjur i det. Jesus defines his messiahship. Jesus lyser seg som Messias. The passage tells us that Jesus is the Messiah. Brådet sier okken at Jesus Messias, The passage tells us what kind of a Messiah he og is. brådet sier okken hva slag av Messias han Who do you say I am? Hvem sier tid det You are Christ, the Du er, Christ, du er Kristus, the Messiah. Messias. What kind of a Messiah are you? Hva slag av Messias du? Is what this passage is trying Det to som answer.
hetta brotet skal sværa. That's the first part. The second part, this passage is trying to tell us what kind of discipleship we should be. Det var fyrre parten, sødden parten snur seg hva slag av lærersvann vi It's skulle a være. passage about the Messiahship of Christ and the discipleship of us. Hetta snur seg hva slag av Messias han og hva slag av lærersvann vi skulle And at the være. center of Christ's Messiahship is the cross. Middeblen og tog at være Messias i krosseren, And the center of our discipleship is the cross. og middeblen for okkara lærersvannskap i krosseren. There is no Messiahship of Jesus without the cross, and there's no discipleship of you and me without the cross. Han kunde ikke være, Jesus kunne ikke være Messias utan krossen, og vi kunne ikke være lærersvannar utan krossen. The very heart of Jesus' ministry and his very heart and his posture is that of love and sacrifice. Tjatnen og tjenesten Jesus var løying og offer. And the very heart of your and my apprenticeship to followers of Jesus is the cross. Og til okken at være lærersvannar tjatnen og tog av være lærersvannar til okken krosseren. So what kind of Messiah did Jesus come to be? Så hva slag av Messias kom Jesus at være? He came to be the suffering. Han kom at være Messiah. en lojande Messias. He came to be the suffering Messiah in a world that was looking for a political Messiah. Han kom at være at han lojande Messias og en heime som hukte etter å få en politisk Messias. He came to be the suffering Messiah in a place where people were looking for a revolutionary Messiah. Han kom av en lojande Messias i en heime som ville hava en upprøstrar Messias. He came to be the serving and suffering Messiah in a world that was looking for a new identity for the children of Israel. Han kom av en tjänande og lojande Messias i en Israel som ville hava en endeløsare. It comes back to the heart of the question about identity. Og han kommer alltid til hendan her tjattensporings samlaga eller identitet. One of the stories that actually appears in all the Gospels En frasag som i ödlen evangelien is a story of the feeding of the thousands. Gos Jesus fører til 5.000. And in John, actually, John makes another very interesting commentary about that moment. Og Johannes har en avhåverd vimerking. Because he says when the thousands were fed, At ta og hesi her flere tusen hadde finnet eta. and some people began to think, oh, is he the Messiah? Og som for hugsa han Messias. It's because when they saw the miracles of the feeding, Tog at han så underverket vi at alt blev mett. their hearts were filled with hope. Så var det fyllt vi vån og hjertan. And they were like, this is the Messiah. Og ta hugsa hette Messias. The one who has come to save and redeem us. Han som kommer at frelsa og endeløse okkon. And that is the question. Og til spurningen. If Jesus is the Messiah, what kind of Messiah is he? Jesus Messias, hva slag av Messias han? And Jesus knew that that's what they were asking. Og Jesus visste at det var det som de spurte om. At this point, I just want to talk about the city that I pastor in Geneva. Og nå skal jeg greie sende fra her i byen som virker i Genève. Geneva is a city of wealth. Genève en rykebøyer. Geneva is a city of science. Og Genève en bøyer vi bøysent. Geneva is also a city of politics. Og en politisk bøyer. And you and I know that the world right now, the political temperature in the world right now is very confusing. Og vi vita at heimerne der arskimlar av et And so we know some people, and some of them in our church, who are part of making policies around the world in politics. Og några tøymur som i samkommet til okkont parster av hesson skulle røyna at løysa politisk spurningar rundt om heimen. It's easy for the church just to join the list of other people trying to make political change. Og til så latt som samkomma at vera parster av en rø av øren som røyna finna løsner upp av It politiske is easy spurningar. for the church to try to use politics as a way of leveraging change in the world. Og til så latt en samkomma at bruka politikk for å kunna brøyta vidskift i heimen. And if I'll be honest and embarrassed, I think that's happening a lot more right now, where the church is much more political
og kjædra å si det, men jeg halte at samkomne det nok så negv pastor av oss nere skulle røyna løysa politisk or mål, try to use our power eller røyna bruka okkara makt and influence og averskan to change the world. brøyda heime. That was what was happening in Jesus' time. Det var det som får fram av Jesus døven. People were looking for a Messiah who was revolutionary, who was political, who had military power. Folk hukte etter en som var politisk, og han var opprøster sinnaver, og kunne avvarska politikken. And Jesus was pushing back on that. Og Jesus visste det fra seg. Because everybody around needed change. Så alle hadde tørv av brøyting. And when Jesus was doing miracles, people were like, is he the one? Og da Jesus gjør det underverkene, så hukte de, hette han? And he came in a surprising way. Og han kom av en arvesig hatt. Not with political might and power, but he came with a towel and humility to serve. Han kom ikke ved politiskere makt, men vi klei noen at turska. He did not come to be a political Messiah or a national king. Han kom ikke å være en politisk messias, eller en konger. Jesus rejected that, and instead he came to suffer, to die for our sins on the Han cross. visste det fra seg, og I stedet skulle han loja og dødja av en kross. And every time people had a hint that he could be the Messiah, he told them, don't tell anybody. Og da så faktisk helt at han var messias, så sier han, ikke sier noen fra Jesus. Did you find that interesting that sometimes when Jesus heals people and he goes, don't tell anyone? Undra det ikke først at Jesus grøyer og folk var grøtt, og så sier Jesus, ikke sier noen fra Jesus. Because Jesus knew that they were not ready to know the facts of his Messiahship. Tror at Jesus visste at det var ikke til røyer at skilja at fæta hettar som hans er messi, hva det snus om å være messias. Until they had grasped the character and the nature of his Messiahship. Inntil at de hadde skilt hva slag av messias han var. He didn't want them to think that he's the Messiah who's come to bring power to the world. Han ville ikke at de skulle halde at han var messias som var kommet at få valgt I heimen. He wanted them to know that as a Messiah who has come to save and to die for the world. Men at han var messias som var kommet at frelsa og at frelsa folk og dødja for heim. Because that can be very confusing. Tog tak han være ørskimlande. So we see Peter getting it wrong because Jesus says to Peter, he's going to die, and Peter goes, no, you're not going to die. Peter har miskilt at da Jesus sier jeg skal færre dødja, så sier Peter, nei, du skal ikke dødja. Because what Jesus is saying doesn't make any sense. The Messiah is meant to bring power and change, and Jesus is going to die. How is that the Messiah? Tog at det som Jesus sier gav unga mening for Peter, tog hvordan kunne han som var messias og som skulle roa, hvordan kunne han dødja? So if Peter, who was walking with Jesus, could not get it, imagine what the crowds Så thought. hvis det Peter som fylltes ved Jesus ikke skilte det, hva halda de så om de som flokka som sånn om han? And so every time he would tell people, don't tell anybody, because you need to know what kind of Messiah this is. Så tog sier Jesus, ikke sier noen fra hesson, tog at de måtte skilja hva slag av messias han var kommet Until they had discovered what kind of Messiah he was going to be, they were not ready to hear. Inntil de hadde fæta hva for slag av messias han kom at være, var det ikke til røyer at få det vita. So you see this in verse 30. Så vi sutja hettar i ørende 30, From Jesus warned them not to tell anyone about him. ta alle han, Jesus, ta imon strengtliga ikke sia nøgrun om seg, hetta om seg. Jesus asked Peter, who do you say I am? Jesus spyr Peter, hvan heldur tu med vera? You are the Christ. Tu er Kristus. And Jesus says, don't tell anyone. Og Jesus sier, si onkon fra hess. But watch what happens next. Men hva det som hender nast? Verse 31. Vers 31, He began to teach them han fyrir a læra tar, that the Son of Man must die. at menneskessonen skuldi luja og The dødja, Son of Man must suffer and be rejected and be killed. at han skulle luja negv, og han skulle være brekaver, og han skulle være dripen. Verse 30, don't tell anybody. Vers 30, ikke sia nøgrun fra Verse hess. 31, he starts to teach them. Og vers 31, han byrjar at læra tar, Verse 30, you are the Messiah.
Og to erst Messias, bant åren, Don't tell anybody, og så ikke sier noen fra hesson, because you need to learn the kind of Messiah I am. tog at ta visst ta ikke hvert slag av Messias han var. Verse 31 says, he began to teach them Og så i vers 31 fer han å lære tar, that the Son of Man must suffer at menneskesåneren skulle loja nekv, and be rejected og være vrakaver, and be killed. og være drypen. And then verse 32, Og så vers 32, he told them this plainly, or this very clearly. han sier bant fram, ta han sier det greit. Interesting. He was secretive in verse 30. Til avverst at han var landarfotler i vers 30, Don't tell anybody about Messiah, don't. ikke sier noe fra Messias, But he was open about the character of this Messiah. men han var åpen hva slag av Messias han var. Because this character is not what you think. Tog at det som Messias ikke det som tid halta. He could have called 1,000 armies of 1,000 armies. Jesus hei kunna akkalla tusenvis av anglon, Like any revolutionary Messiah would do. som ein kvar upprørstar Messias kunde gjørst, But he took the towel. men han tog klæje, He went on his knees and washed the feet. og han leis of his av disciples. knæ, og han vaska i lærersvån A vøtsar. different kind of Messiah. Et annet slag av Messias. He was open about the necessity of his suffering, but secretive about the fact of his messiahship. Han var åpen lojingarsynar, men han var atterhalten vi å si hva slag av Messias han var, Until they understood that he had to die. inntil at han hadde skilt at han skulle dødja. And Peter was very quick to reject that. He says, no, that's not going to happen to you. Og Peter var sjått til at vise det fra seg og sier, nei, dette skal ikke hente til. The same Peter who a few minutes ago had divine revelation, Peter som bant fram og undan hei finnes seg guddommelig åpenbering, now he had divine deception. nå var han snutt, eller nå var han finnes naga skaft. Because trying to stop Jesus to be the suffering Jesus is deception. Tog til å vreka Jesus som er lojante å være snutter, eller finnes en renka mynd. A church that removes suffering out of the narrative of Jesus is a church full of deception. Ein samkomma som vrekar frasøkene om en lojande Messias snutt, bedrien. A church that does not have a theology of suffering is not preaching the gospel. Ein samkomma som ikke lærer evangeliet om lojing ikke en rett samkomma. And very, very many churches now try to give a very pseudo kind of nice Christianity picture. Negvar samkommer og kyrkjer der røyner å sette fram en falska mynd av evangeliet, no? Anything that is difficult is pushed to the side, and everything that is nice and easy is put to the center. Så det som torsførst vil trus til suyes, og det som tiltalar kommer inn i middeblen. People say Christianity is simplistic. Young people say, oh, Christianity is simplistic. There is nothing simplistic about Christianity. Suffering is at the center of Christianity. Det negvar det ungfolk eisen som sier at kristendommen einfalder, men det ikke einfald vi kristendommen til lojing, til en lojingarsøva. The Messiahship of Jesus had a cross, and so does our discipleship to him. Så Messias, det slag av Messias som Jesus tåsar om, he have a cross, og det hever okra lærersvennskaper eisen. And what Jesus was doing now, he was beginning to mash two pictures together. Så det som Jesus nu gjør at han teker og han samegner hesa båda myntenar. The Son of Man in glory, Menneskesonen i dord, the Son of Man who suffers. og menneskesonen som maluja. He was beginning to mash the picture like the picture you see in Daniel chapter 7 of the revelation of the man of glory. Så til henda mynden som vi eisen finna i Daniel 6 om menneskesonen i dord, Who comes in the cloud som with kommer glory, vi skutjenon, receiving dominion and power and authority. og som fær herradømme og vald, And the picture of Isaiah 53 of the suffering servant. og mynden i Isaias 3 om hin lujande tænaren.
And what Jesus is doing is bringing those together to the character of his messiahship. Og det som Jesus gjør at han samøyner hesar myndinar det slag av Messias som han And you talk about revolution. Og du tåsar opprøster. Now there is revolution. If you talk about revolution now, there is a picture of a revolution. The glory of God and the glory of God who suffers. Hette den sanna kolveltingen, and den samøyningen av God, av Jesus som udord og som lojant. It sounds like a contradiction, Det gjør som en motsagt, but that is the nature of Christ's messiahship. men til slaget av tog Messias som Kristus He had all the majesty in heaven. Han alle hatikten i himmelen, He gave it up og han sier det fra seg, so that he could come and suffer on earth. såleis at han kunne komme og loja for oss. He had a gazillion army with him. Han hei milliarder, han her milliarder vissar. He could have called the army to come and fight for him. Han kunne akkalla hendan herren a komme og hjelpe seg, He doesn't. men han gjør det ikke. He goes and he suffers and dies alone on the cross. Men for us. han lojer og han dør ensamadler av en krosse. The glory of the man who gives up. The glory of the man who suffers. Så dørten av hese mannen som må loja for oss. Here's something you need to understand about the messiahship of Jesus. Og her er som ikke at vi skulle skilja slaget av Messias som han var. He laid aside his majesty. Han leier fra seg hatik søyna, Because for him to be exalted, he had to be humiliated. tog fyrir at han skulle være litt høgt, opp skulle han være eimukter. Before he could reign, he had to suffer. Fyrir at han kunne roa, måtte han loja. Before he could be raised to glory, he had to die. Han kunne ryse opp i dørt, måtte han dødja. And that is the shift and the key to the book of Mark. Og til det som tjattenen i Markus That evangeliet. is the moment of the change of the narrative of the ministry of Jesus to the passion of Jesus. Så hette her breitingen i bautjene og i frasøkene fra at Jesus virkar til Jesus fra loja. That is the ministry of Jesus from Galilee to Jerusalem. Og det frasøkene ta Jesus fer fra Galilea og til Jerusalem. There is a shift Og her en breiting, between glorious ministry mittlen hetta her dordar virksame, tænas virksame, to suffering til at loja. ministry. Tænasna at loja. Before you sit in glory, you have to suffer on earth. Arn du kan komma a sit i dord, måste And loja. soon after this, we begin to see these moments, examples of moments of happening in the narrative. Og bant Arn så sykja vi til her breitingina og i frasøkene. Mary of Bethany breaks the alabaster oil and pours it on Jesus. Maria ur Betania bryter alabasterkrukkuna og heller han ut i Jesus. And Jesus says, she has anointed me Og Jesus sier, for my burial. hon hever salva meg til gjerrar for møyna. On the upper room, Jesus with his disciples, he breaks the bread Og i rumnen i erva ta Jesus sitter lærerfann, så bryter han and he breie. pours the wine. Og han gjev kallichen. And he says to them, this is my body given for you. Og han sier, hette lika mot givet for tikkun. This is the blood of the covenant poured out for many. Og tætje mot kalliche sikningar nær som er uttalte for mange. My body given and my blood shed for the redemption of many. Lika mot givet og blå mot uttalt for endurløst for mange. Oh, do you love that suffering servant Elskar to hentan lujande tænar. who had all of heaven Som and hei yet he atlan- gave it all up? Som åtti allan himmelen, men som gav han opp. Look at him in the Garden of Gethsemane, Hygg etter honom og i gærnen og i Gethsemane, where he suffered in the garden and he prayed and his tears were anguish of her prayer. som han lei og i gærnen, her som han lei og i gærnen, og at han at svetti hans var som He blåstråpar. endured the humiliation of arrest and trial by the Sanhedrins and the Pilate, and he was condemned to a mockery on the cross. Han får i jøkken hese eimutjande vifferna fra at skulle standa fram for Pilatus og være avhørder og være punslaver og færa til krossen. And in that cry, 3 hours on the cross, we hear the cry, Og så hetta råpi av krossen at han trudja tøymar. my God, why have you forsaken me? God moin, hvor er du færen fra meg? Jesus, the Son of God, who has everything
feels forsaken. Sonur Guds som åtti alt kjenner seg ensamallan. There's nothing simplistic about the gospel. Det ikke einfalt vi evangelien. There he died for us, Her døy han for okkom, and there he rose from the dead. og her røys han fra den døy. Remember this. Minst til hetta. What Jesus is doing in this story, Det som Jesus gjør ui frasøkne, he's rejecting something that is easy for us to try to grasp. han vrega nægas som vi tava latt vi at skilja. In my city, the city of Geneva, people have a lot of money and a lot of power. Ut i byen som bygg vi i Genève, hava folk nekva vald og nekva pening. And the idea of suffering, you throw money towards suffering as much as you can to remove suffering. Og hetta at bara kora pengar, eller øsla pengar, eller djeva pengar fyrir at løysa troblagan vi lujing. But Jesus, who had everything, Men Jesus som hei alt, through himself, gav seg sjálvan, and he suffered. og han løy. That's a different narrative, to the narrative of our world. Det en ørvise frasøgn enn den frasøgnen som hesen heimer vil hava. Imagine a church Hugsa til en samkomme that does not try to grab power, but gives it away. som ikke regner at taka makt, men gjør han frasøgn. Imagine a church that is filled by the power of the gospel. Hugsa til en samkomme som fyllt vi kraften i evangelien, Which is the picture of sacrifice. som mynden av offer, A church that is serving others at their own personal cost. som en samkomme som tjener øren på egna bekostning, A church that has its wealth that they give away En so that samkomma- others may know Christ. som brukar sin det som hun hever av mittlån til at tjene øren for å gjøre Kristus. And then we read from verse 34. Og så leser vi fra vers 34. If anybody come after me, they must deny themselves and take up the cross and follow me. Her som Jesus sier, «Tann og vil komme at han av mer, ma avnakta seg sjálvan og teg opp krossen og fylgja mer.» Anyone. Ein kvar. This is open to anybody. Hetta her åpen for all. It doesn't matter what class you come from. Utan mot til hva samfunnsslag du kommer fra. It doesn't matter what a Christian heritage you come from. Utan mot til hva bakgrunn du hever som tryggvande. It doesn't matter whether you are a person who yesterday you actually were against the gospel Utan mot til du jar vart en person som vart imot evangeliet. and you hated everything about Og Christianity. du hadde alt som hei vi kristendommen å gjøre. Or the fact of even being in church is something that really just makes you feel so horrible. Etla til at du først a møte gjør at du kjenner det ytla. The radical invitation of the Messiah who suffers says, anyone. Hentan kolveltande innbjørnje fra Jesus som sier fyrir öll. Anyone who would take up their cross Öll som vilja ta upp krossen, and come and follow me. kom og fylgje meg. That's the radical invitation of Jesus. Det kolveltande innbjørnje fra Jesus. If anybody would deny themselves, Hvis tann som vil avnakta seg sjálvan, if anyone would choose not to live for themselves but for others, tann som ikke vil liva bara fyrir seg sjálvan, men fyrir andre, if anybody decides not to bow down to the idols of making me happy, tann som ikke vil bodja seg nye fyrir tog avgodene som sier at bara jeg vil lukkelige, if anyone chooses to put aside their pride and have humility, tann som vil leggja fra seg stoltløygan og være eimjuker, and take up their cross, og tagga opp krossen, you qualify. så du kvalifiserad. Bonhoeffer puts it this way: Bonhoeffer, tyskaren, sier såleis, if Christ calls all men and women to bid them this, to come and die. hvis Jesus kallar menn og kvinner, så kallar han teg at dødja. If anybody dies to their self
lives. If somebody drives to their selfish lives Hvis nægar lever et liv bara for seg sjálvan, and take the cross of the servant og teker krossen tja tænarna, and come follow Jesus, og kjemur og fylgjer Jesus. Jesus says, you are my disciple. Jesus sier Jesus, vi tann som frasier seg sjálvan, at du er min lærer. Jesus says, if you try to save yourself, you will lose yourself. Så hvis du bara vil tæna deg sjálvan, så misser du deg sjálvan. But if you're willing to lose yourself, then you will find yourself. Men om du misser deg sjálvan, så skal du finna deg sjálvan. In the moment of an abandonment, we find everything in Christ. In the moment of losing everything, we find everything in Christ. Ta vi missa alt sjálve, så får vi alt i Kristus. This is the question about of identity. Do you want to know who you are, then lose yourself? Så heter det spurningar samleiga, identitet, om du vil finna deg sjálvan, When you lose yourself, you find Christ, you find yourself. så måste du missa deg sjálvan, og du finner Kristus, og du har funnet deg sjálvan. This is the amazing paradox of the Christian life. Hetta her paradoksi i kristenlívna. Right now in our culture, we are looking at all these different influencers on YouTube. I dag det så leis vi hitjer etter snær som rap for influencers. We're looking at all these mentors, the leaders, the heroes, Og vi the gurus. hitjer etter snær leiarnon og gurunon. But Jesus says, I am. Men Jesus sier, My posture of servants, I am your Messiah. Som tænar sier han, Messias. Look at me and my serving heart. Hygg etter mer og etter tænara hjärsta munnen. Look at me. Hygg etter mer. Take your cross. Takk opp krosstøyen, You will find yourself. og så finner du det sjálva. People are looking for a Christianity without a cross. De som hitjer etter kristendom i utan krossen, Christ does not offer that. Kristus bjóar ikke det. But Christ offers a Christianity with a cross. Men Kristus bjóar kristendom vi krossen. And there you find that. Og her finner du You reign when you go through pain. at du kommer roa i jöknen lujing. That there's no crown without a cross. At du andre krona utan en kross. That you realize that the suffering At du sarst at lujing leads to the glory. leier til dord. That's the posture of the church. Og det som samkomman stendur That's til. the call for discipleship. Og det kallet til at være lærersvanner. No crown without suffering. Ingen krona utan lujing. No reigning without pain. Og ingen, det er ikke noe roa utan lujing. No finding without losing Og ourselves. det er ikke, du finner ikke det sjálvan utan at du misser det sjálva. Let us pray together. Lad dere bia saman. Jesus, thank you that you are the greatest example for us. Jesus, takk for at du er størsta fyrdømme fyrir okkon. Jesus, we recognize that it's difficult for us to serve others with humility. Jesus, vi asanna at det er torsførst at tæna ter i emjutlaga. Forgive us for the moments that we have tried to use other things as an alternative to you. Fyrir ikke okkon tar vi hava sett andre ting inn fyrir te. Like the blind man who lost his eyes and received his sight. Give us sight. Som hin blinde som yngste sjånen atter og bete om å få sjånene. That we may see the beauty of the invitation of the Messiahship. At vi trutja vegerløygan og innbjørnsene til fæsle av Messias Kristus That we may live with the cross at the center of our vi lives. kunne liva vi krossen som midde i livet okkara. To the glory of the glorified Son of Man. Såleis at durden kan være durden tja Kristus. We pray all this. Og vi bier alt detta. Amen. Amen. Ekon kommer opp at ha noe lysing. Tror jeg det kan. Ja, takk for det, Salman, for den alvarsamme bådskapen, og har en sikten til kun framhaldan til vi
tjenestene. Vi skal se en analysing her om i kveld. Jeg hadde lest det bare som stender av heimasøyene. Sunnudagin den 15. juli, kl. 18, vil det såkallet sommermøte, altså i kveld. Råden Skåren har en bådskap, og Jona Vale Olsen synker. Øysen i fellagsanker av skronen. Vi har møtt i vi er mulig å få oss her en drekkamunn. Dette vil være latt og avformlet møte her samfunnet for hasete. Møtet vil være nye sale, og alle hjertelig velkommen. Så la dere minne hver annan og ånder av at det er en mulighet at komme til møtet i kveld. Og annars er minne av det som fyrir fram av Ølasøko, som ble nevnt i begynnelsen. Her møtene er av trappene klokkan 9. Ølasøko aftan og Ølasøko kveld. Pål har jo også en løsning. Ja, og nylig finner jeg en ferske helse fra Sarepta, hva det sier, kjære samverka folk, vi er spent og takksom for å kunne begynne 12 år av leven i dag. Leven er velmanna ved starfolken, men tørver er tau og en gentiløyere, trudger hjelperøyere til røntger, og et starfølge køtjen og en nottavakta træd. Og så skriver han, hølsa øysene samkomne, at flere kommer til trygg av Jesus av 13 år leven som enda i jar, og lad dem okkon som samkommer, som øysatlingar bia for Jesu leve, og takka for de som er kommet til trygg av Jesus. Så glad man vi kvart, og jeg skulle lukka nevne oss til at kaféen som vanlig i frutjamorgon, hon vil så ikke vekna Ølasøko, av Ølasøkene som jo er så ikke kafé frutjamorgon. Så takk for i morgen.